Du hører på bærekraftseventyr med Jørgensen og Pedersen. Bli med på eventyrlig jakt på bærekraftig business. Okay. I denne episoden av bærekraftseventyr, Sveinung, så skal vi dekke en god del landskap, føler jeg på meg. For vi har en gjest på besøk som vi nok kunne ha tatt mange innganger og dekket mange tema med. Og vi har vel blitt enige om, ikke blitt enige om å være uenige, men vi har blitt enige om at her skal vi ta for oss både det ene og det andre. For Lars-Erik Lund, som er konserndirektør for strategi og bærekraft i Veidekke, er vår gjest i dag. Og når vi setter oss ned og snakker med han, så har vi en tendens til å kommer både høyt og lavt og hvitt og brett. Velkommen til oss, Lars-Erik. Tusen takk skal du ha. Man må be ganske mange ganger før man får lov til å komme med. Ja, det sånn er medsaken. Men velkommen skal du være. Tusen takk. Det er veldig, veldig hyggelig å være her. Og nå er vi her sammen, Lars-Erik, og vi har jo vært en del sammen, det kan jo sånn for lytterens kontekst, vi har vært sammen i ulike sammenhenger. Vi er jo alle tre siviløkonomer fra Norges Handelshøyskole. Sånn, jeg trodde du skulle si noe. Vi er jo alle tre svært pene menn. Jo, det skal jeg komme tilbake til litt senere, for jeg har lyst til å bruke litt mer tid på det. Men sånn innledningsvis skulle jeg bare ta det sånne vitale mål, at vi er jo økonomer, og vi møttes jo aldri på NOH i gamle dager, men vi møttes på NOH i nyere dager, for du var jo blant annet med på vårt første kull av eksekutivprogrammet Sustainable Business Strategy, og det var jo der vi satt i gang samtaler, Lars-Erik, som har pågått siden den gangen, om kortsiktighet kontra langsiktighet og bærekraft i forretningsmodeller. Vi har snakket om mangfold, vi har snakket om S-en i ESG, vi har snakket om den sirkulære økonomien, og i den forbindelse så har vi også fått lov til å besøke dere i Veidekke flere ganger, og senest for en drøy uke siden når dette tas opp, når dere lanserte det nye AS Veidekke Sirkulær. Ja. Så som lytter, gratulerer med det forresten. Takk. Jeg tror ikke du bare skal gratulere meg, jeg tror du skal gratulere Anders og Erik og alle de som har virkelig satt i gang. Så, men vi tar det imot, vi. Men Sveinung, hvor har du lyst til å begynne, du som er så god på å strukturere livet ditt? Yes, men vi får jo ofte spørsmål om dette sosiale, og når jeg ser Lars-Erik her, og en av hovedtemaene i spørsmålene og diskusjonene vi har hatt, og det jeg har lest rundt deg og lyttet til rundt deg, Lars-Erik, går jo nettopp på den der sosiale delen av bærekraft, og det som er rett og slett knyttet til din situasjon, og noe som skjedde i løpet av det året, hvor du var student hos oss. Mm. Du gikk ut med et budskap som fikk, jeg tror du fikk mer oppmerksomhet enn du forventet. Ja, altså langt mer oppmerksom enn det jeg forventet, og så var det på et eller annet tidspunkt et valg om å faktisk gripe mikrofonen også. Men selve offentliggjøringen av at jeg har slitt i veldig store deler av mitt voksne liv med depresjon, det var nok mer eller mindre et sånt rop om hjelp, ikke nødvendigvis et bærekraftsdiskusjon. Da. Vi var veldig, ja, jeg var i en situasjon der jeg rett og slett ikke så at jeg kunne leve med å holde det hemmelig lenger. Og så fikk jo det en oppmerksomhet som var annerledes, og så var det en oppvåkning. Men jeg har lyst til å si også det at en av de virkelig store opplevelsene jeg har hatt i løpet av min karriere, er jo det året jeg gikk på Handelshøyskolen sammen med dere. Rett og slett fordi at det ga en eller annen sånn oppvåkning om at, altså at den utdannelsen jeg hadde ikke utelukkende dreiet seg om at jeg skulle lete etter liksom optimal profitt, eller å skape mest mulig avkastning for aksjonærene, men at siviløkonomutdannelsen også kunne brukes til å faktisk løse noen problemer, da. Og heller ikke sånn som vi har sagt om før, liksom denne lilla skjerf bærekraft fotformsko diskusjonen, men rett og slett en sånn å se det i et sånn kommersielt perspektiv, liksom hvordan kan vi løse de store utfordringene verden står overfor på en kommersiell måte. Det har virkelig vekket en stor del av den meningen jeg opplever at livet mitt har i dag, da. Jeg vil jo, hvis jeg skulle karakterisert noe av det som kjennetegner deg gjennom det året der, og for så vidt også etterpå, Lars-Erik, så handler jo det om en åpenhet, og du brukte jo ordet omtrent noe med at du åpner deg på et vis. Mm. Er her en sammenheng, tror du, og tenker ikke bare på deg, men også mer generelt, mellom, altså, i vi forstand, psykisk helse og egenskaper ved hvordan vi har det som mennesker, det kan være opplevelser av mening, det kan være mange av disse fasettene her, på den ene siden, og hvordan vi på et vis ser på arbeidslivet, og ser på, i vår kontekst, næringslivet, da,
Og måten vi tenker forretningsmodeller, strategi, formål eller purpose, som det heter på fint, tror du er en sånn her overgripende kobling her? Ja, jeg tror det er jo det jeg tror da, så kan det være at jeg liksom har en sånn kosmisk liksom tanke som er litt sånn, husk på at det finnes et par skruer liksom løst hos meg. Men den kosmiske tanken, den ideen om at det finnes en større mening, altså ikke noen religiøs tankegang, altså nå tenker jeg rett og slett at hva er vi plassert her på jorden? Det er jo ikke unaturlig, jeg hørte i går at det er ikke unaturlig at vi går gjennom en midtlivskrise de fleste av oss. Nå er det den, har skjøvet på seg ganske mye da, det er ikke sant, for et 100 år siden så var den ved 20-årene, ikke sant, fordi du var forventet å leve til du var 40, nå er det vel forventet at man skal leve til man er 100. Så kommer jo det tidspunkt på et eller annet tid hvor du tenker at er dette alt? Er det dette jeg har satt på jorden for å gjøre? Og så når man kan sette det i et perspektiv av at man bruker nesten halve livet sitt på arbeidsplassen, så er det klart at det kommer opp noen spørsmål. Hva betyr arbeidsplassen for meg? Hva kan arbeidsplassen bety for andre? Og det har nok det har blitt et veldig viktig tema. Og jeg tror også det ligger i en form for sosial bærekraftstema når det gjelder hva er det vi tilfører og tilbyr våre ansatte og medarbeidere når de først begynner å jobbe hos oss. Vi hører jo veldig, veldig på alle får det sånn typiske analyser fra Ipsos og andre som sier at ja, dagens liksom, nyutdannede, de er mer opptatt av et purpose og en meningsfullt arbeidsliv enn nødvendigvis å trene liksom, for å ha råd til hytte på Gjerlo, så er det vel i større grad liksom, den nye generasjonen som kommer. Jeg tror at dette her gjelder alle. Og det har jeg snakket ganske mye om. Jeg mener at det å ha mening i livet og det å oppfatte at man har et formål i livet har en betydning både for livslengde, for trivsel og for familieliv og hvordan man faktisk har det. Så det knytter seg veldig opp mot det å ha et formål som ikke nødvendigvis utelukkende dreier seg om at virksomheten skal tjene liksom 0,2% poeng mer for at aksjonærene skal få litt mer penger. Og der knytter jo du an til at du brukte det norske ordet formål i næringslivet. Blir jo ofte, folk ynder jo og latterliggjøre dette begrepet purpose, som blir brukt så mye, og som høres så pompøst ut på et vis når det blir sagt i sånne sammenhenger, men som berører jo nettopp dette veldig fundamentale ved økonomisk virksomhet, ja, men mer generelt. All virksomhet vi nær sagt står og går i. Jeg vet at du leser, eller kanskje rettere sagt lytter til en bok om dagen, og det er jo sånn lite, kanskje lesetips, lyttetips til alle lytterne her også for bærekraftsstjernen, skal vi nesten kalle han det, George Serafine på Harvard. Jeg har akkurat gitt ut en bok som heter han Purpose and Profit, er det riktig? Ja, Purpose plus Profit, eller Purpose and Profit, ja, hvordan det er de to tingene henger sammen. Og så er vel, liksom, han tar nok et mye større grad, liksom, Lars Jakob, du vet jo du, liksom, han tar jo mye større grad, liksom, dette er det reelle, faktiske, akademiske liksom, blikket på det. Er det faktisk en realitet at selskapet med et grunnleggende purpose faktisk tjener mer penger, skaper mer verdier, gjør de tingene som er riktige? Så det er et veldig interessant perspektiv å se gjennom. Og så er det mange norske virksomheter som kommer frem, som jeg synes er spennende, liksom, type Summa Equity og Reiner, blir omtalt, og Erik Osmundsen som dere har hatt på hos dere tidligere fra Norsk Vending, som nå er i Verdane. Så det er et spennende verk da, å gå gjennom, og kan også sammenlignes mye med det Alex Edmans hadde i sin bok Grow the Pie. Tilsvarende problemstilling, men kanskje fra ditt annet perspektiv. Jeg sitter og tenker litt på ansvar her, og så sitter jeg og tenker litt på den første boka vår, Lars Jakob, som med tittelen Ansvarlig og lønnsom. Og så har jo mye av diskusjonen gått mer over til bærekraft etter hvert, og bærekraft og lønnsomhet, bærekraft i forretningsmodeller. Men i ansvarlig og lønnsom så prøvde vi å dra opp et paradoks der, ikke sant? Mellom liksom behovet for lønnsomhet på den ene siden og ansvarlighet på den andre siden. Og så satt vi og diskuterte litt før vi gikk på lufta, han har sagt, om denne meningen og arbeidslivet og lønnsomhet, ja, men hva slags type ansvar ligger der for å skape mening og det å gi rom da, for folk. Du tuller litt med deg selv, en skrue løs, eller du bruker flere ulike uttrykk på det, liksom, men du er jo ikke alene om det. Det er jo mange av oss som har en eller annen form for et tankeapparat som ikke alltid henger helt sammen. Mm. Hva slags rom er det næringslivet, arbeidslivet gir da, for mennesker som faller litt utenfor, og hvilke muligheter ligger der opp mot lønnsomheten, hvis vi virkelig skal ta lønnsomheten der, ta den på alvor, samtidig ta den ansvarligheten, bærekraften, dette her med at det skal være rom for
ulike typer personligheter, ulike typer, kanskje til og med altså, diagnoser da, inn i et arbeidsliv. Mm. Nei, altså, nå beveger du deg inn i det begrepet som heter mangfold, som har vært diskutert i liksom, mange sammenhenger. Altså, hva legger vi i begrepet mangfold? Vi har jo lagt, mange av oss legger det liksom, sånn, tellemessig, liksom, hvor mange er det som har, altså, hvor mange er kvinner, hvor mange er har en etnisk bakgrunn som ikke er norsk, hvor mange tilsvarer, som i prinsippet egentlig utelukkende dreier seg om rekrutterer vi og er vi en del av det samfunnet som er rundt oss, der vi liksom speiler det mangfold som ligger i det samfunnet som vi har. Det som jeg synes, hvis man snur på diskusjonen på dette, så i større grad er jeg mindre opptatt av liksom diversitet, tror jeg kommer av seg selv, hvis vi faktisk er opptatt av det i virksomheter, at vi greier å inkludere. Og med inkludering så mener jeg aktiv inkludering, ikke inkludering i form av at man lar være å ekskludere, men aktiv inkludere mennesker. Og da må de aktivt inkluderes som den de er. Mens vi er ekstremt flinke da, til å få folk til å liksom, feire likhet, eller sameness, eller hvordan skal folk se ut helt likt. Så jeg er liksom, jeg tror jo at dette mangfoldet kommer hvis folk opplever at de kan komme akkurat sånn som de føler at de er. Om de har sånn som meg, da, så har de den diagnosen jeg har og de utfordringer jeg har, at jeg kan komme sånn som jeg er. Jeg trenger ikke å snakke om at jeg er deprimert hele tiden, jeg bare trenger behovet for at jeg vet at jeg kan være sånn. Det gir jo et perspektiv for verden som er litt annerledes. Et sånn type mangfold å starte der er viktig, og det har ikke næringslivet vært veldig flinke til. Så i dag så sitter vi jo fremdeles og diskuterer, ja, men hvis kvinner skal jobbe på denne arbeidsplassen her, det er jo veldig tungt, Lars-Erik. Ja, men hvem er det som ansvar for det? Skal vi da liksom, skal vi jobbe for at kvinnene skal bli enda sterkere, så de kan klare å gjøre jobben, eller skal vi faktisk tilpasse arbeidsplassen slik at alle kan gjøre den jobben? Og det her jeg mener at ansvaret vårt ligger, det er å gjøre rette for, og legge til rette for at alle kan komme og gjøre den jobben. Vi har noen veldig, veldig grelle eksempler på det. Altså hvis du går tilbake til, jeg pleier å vise et bilde av sykepleier fra 70-tallet på Ullevål sykehus. Der går alle i skjørt og liksom har sånn en liten rar hatt på hodet. Og så ser alle det bildet og sier, men hvor mange av dere hadde tenkt at hvis jeg hadde satt følgende regel at vi ønsker å ha 10% menn blant sykepleiere på Ullevål sykehus, men vi gidder ikke å bytte uniformer før vi har kommet over 8%. Og så sitter alle som, ja, det er morsomt. Men poenget er at det gjør vi, sånn er det i dag. Altså det er flere organisasjoner som tenker at det er ikke noe vits å bytte arbeidsklær før vi er tilstrekkelig grad med menn, eller kvinner, slik at vi kan liksom, forsvare investeringen da, lønnsomhetsmessig. Men her mener jeg liksom, det er vårt ansvar å gå foran og rydde vei for at det skal være mulig, fremfor å liksom, tenke at okay, vi må komme mange nok før vi kan gjøre noe med det. Det tok ganske lang tid før de skiftet jobbtitelen på jordmor, for eksempel. Det er jo noe endret. Men jeg liker ekstremt godt det skille du gjør mellom inkludering som noe som skjer aktivt kontra at det ikke bare er en sånn passiv form for inkludering. Vi tolererer at du er her, men det er aktiv inkludering. Og sånn, forskeren i meg kjenner at det, liksom, det brenner i magen med en gang, fordi at jeg tror jo at det der, som hypotese da, hvis du hadde klart å skille mellom de selskaper som driver mangfoldsarbeid og inkluderingsarbeid på måter som er, kaller det da, aktivt inkluderende for å bruke den termen da, kontra bare en sånn passiv, tolererende inkludering, så vil jeg jo kanskje forvente at den førstnevnte gruppa har klart å hente ut mer, altså vi kaller det positive ringvirkninger av det, også i form av verdiskaping, i form av innovasjon, i form av det å kunne teppe inn på de grupperne det snakker om, enten det er, ja, som du er inne på, det er kjønnsrelatert, om det er etnisitet, om det er med hensyn til psykisk helse og uhelse, eller hva noe enn det måtte være. Fortsatt lyst til å... Jeg tror hvis du går på vanlig barneskole i dag og spør om, liksom, om de barna som blir invitert med på liksom, bursdagsselskap, liksom, rett og slett for at reglene er at alle skal bli invitert, så tror jeg de som er blitt invitert med, som ikke liksom, forventet å bli invitert med, de vet at de, liksom, de er ikke inkludert. De er bare liksom, de har droppet å ekskludere det. Og det tror jeg ligger i liksom, det begrepet som noen har forlatt meg. Liksom, altså, fravær av eksklusjon betyr ikke at man inkluderer. Og vi har en veldig sterk tendens til å tenke at så lenge vi liksom ikke gjør noe skade, liksom, så lenge liksom de får lov til å vandre rundt her, men vi ikke aktivt gjør noe med det, så er det greit. Vi jobber ikke så veldig hardt med å forsvare det, og vi er ikke spesielt opptatt av å liksom faktisk inkludere. Men det er det jeg leter etter. Da. Det er den ene siden av bedrifter vil ha glede av et mangfold hvis de faktisk greier å inkludere mangfold.
Og det andre er at mennesker som kommer på jobb, som føler seg annerledes, er annerledes, tenker annerledes, vil være tryggere, bedre, kunne gjøre jobben sin bedre, føle en større grad av tilhørighet, hvis de faktisk blir aktivt inkludert. Hvis det ikke bare er sånn at vi aksepterer at du går sånn som du gjør, men at de faktisk aktivt blir ivaretatt, og tenker at ok, men hva er det du kan tilføre fordi du er sånn du er? Hva kan du bidra med? Og følelsen av faktisk være der, og uten å liksom måtte forsvare det, eller prøve å skjule at man er annerledes. For det er jo det som er det store, ikke sant? Den store, når Alex Edmans og andre tester ut, liksom, har det betydd noe for økonomiske resultater at virksomheter har hatt større grad av kvinneandel i styre og ledelse? Så sier de, nei, det har det ikke. Heller ikke sånn at resultatene er noe dårligere. Men det vi vet er at kostnaden av å ikke inkludere er så stor. Altså den store utfordringen min er at eksternaliteten på andre siden er at folk mistrives og dermed skaper liksom, utrivsel og får det verre, og det er en kostnad. Og den tar jo ikke virksomheten med seg, fordi de har det ikke med seg i sine regnskaper. Det blir altså kalkulert i form av at familier til den vedkommende har dårligere trivsel, etc. etc. Det er lett å gå på kjønn her, og vi begynte diskusjonen litt på kjønn. Og så snakker vi abstrakt om mangfold, og så har vi vært inne på dette her med skruer og sånne ting, som det henviser liksom mot det mentale, da. Så en ting er jo å ha aktivt mangfold på kjønn. Og det er vanskelig nok i seg selv, ikke sant? I en del yrker så har det vært liksom ensbetydende, den type jobb har vært knyttet til det ene eller andre, eller andre kjønnet, og så etter hvert så får vi det tredje kjønnet, og kanskje enda flere kjønn. Et bredere spekter der, ikke sant? Men når det gjelder disse psykiske problemene, fordi der er det sånn at hvis man leser liksom diagnosene, så hva er det man får på diagnosen da? Så får man liksom ikke mann, kvinne eller en tredje, fjerde variant, men du får jo sånne type ting som, ja, mangler demne til å ta ansvar, følge opp arbeidsoppgaver, kanskje ikke så veldig sånn sosial, sliter med relasjon. Det er jo en del sånne type trekk som ikke nødvendigvis står beskrevet aktivt i en jobbannonse. Det er ikke øverst på listen. Det er jo ikke det. Altså, hvis du hadde tatt liksom nå 100 sånne jobbannonser og kjørt en kjapp kvalitativ analyse på dem, så hadde man liksom ikke funnet den type beskrivelser av mennesketyper nødvendigvis, og du sitter jo selv da i en konserndirektørstilling, og jeg synes det er ganske sprekt gjort å gå ut med det, og så ganske sprekt gjort av virksomheten din å omfavne det, og så er det en ganske stor utfordring for andre å skulle ta tak i det. Ja, hvordan skal vi på vår arbeidsplass i NHH da? Nå skal vi ansette, og nå tror jeg det er viktig at vi får en doktorgradsstipendiat som har disse kriteriene, som på mange måter går i motsatt retning av det å for eksempel skrive en doktorgradsavhandling, eller det å drive undervisningsarbeid, eller det å drive aktivt veiledningsarbeid med studenter, og så videre, og så videre. Hva er dine tanker rundt det? Nei, det, Sveino, det var et veldig bra spørsmål, litt sånn krevende å svare på også. I de fleste tilfeller så sitter jeg og tenker at liksom, de menneskene jeg kjenner som har en type neuromangfold, altså enten det er bipolaritet, ADHD eller den type ting, så er det liksom også, så har de jo noen ekstreme egenskaper i ene enden, og så har de noen utfordringer i andre enden, og vi vet jo, de fleste av oss som har disse utfordringene, vi vet veldig godt hvor vi har utfordringer og forsøker å gjøre det med det, og så er det det som blir fokusert på. Liksom, det er liksom problemene med oss. Og så er det, på den andre siden, da er det, så ligger det noen veldig positive egenskaper med det. Vi vet jo at både ADHD og bipolaritet har liksom økt prevalence, altså flere tilfeller av ganske høy intelligens. Ikke sant? Det er tilfeller av noen egenskaper som er ganske ekstreme i forhold til arbeidssamhet og tilstedeværelse, og så andre ting. Da. Så det er jo begge sider av det spørsmålet. Men igjen så tror jeg det dreier seg litt om å faktisk kunne møte det for det det er. Fordi hvis du ikke vet om det, altså hvis du ansetter mennesker som du ikke vet har ADHD, ikke vet har bipolaritet, lidelse, rett og slett fordi de ikke søker å, liksom, å gi dem mulighet for å kunne være åpen, så har du ikke noen garanti for at de ikke har det. Liksom. Så du ender jo opp allikevel med den samme liksom, befolkningen. Da. Så det er derfor jeg tror at vi i større grad, i stedet for å se for oss at vi skal liksom, her er den stillingen vi skal ha, la oss finne en måte å liksom slipe deg rundt fra det firkantede dyret du er, og slipe deg rundt og dytte deg ned i det runde hullet, se på måter og se på hvordan skal vi gjøre hullet tilpasset slik at det passer den firkantede fyren du er. Da.
For det er jo ikke noe tvil om at, og det synes jeg, det er mange bøker som beskriver det som en veldig spennende tilnærming. Jeg vet at Marcus Buckingham, han tidligere Gallup-forskeren som nå skriver flere bøker, han har også beskrevet det at det liksom, vi har en tendens til å se på liksom at well-rounded people er bra. Så liksom, han beskriver vel Messi som en sånn dyr som var ekstremt god med venstrefoten, ikke spesielt god med høyrefoten, veldig kort, som liksom, det man gjorde når han først kom var å liksom se om man kunne øke høyden sin, få litt mer styrke og trene over høyrebeinet. Og så liksom på et eller annet tidspunkt så fant du ut at det som er viktig her er jo ikke det. Det viktige er jo å sørge for at liksom det venstrebeinet er et dødelig våpen. At han faktisk får lov til å benytte seg av de ekstreme egenskapene han har. Og det tror jeg ikke vi gjør så ofte. Jeg tror vi tenker veldig mye i sånne skjematiske former, at det, liksom, det skal passe inn i denne formelen, en sjekkliste for å sjekke at har den personen liksom disse egenskapene. For det er jo fristende å tenke på, er det unikustigheter som kun ansetter folk med Asperger for eksempel? Og det er jo lett for meg å forestille meg, ok, de er kjempeflinke på analytiske oppgaver, de kan sitte med monotone oppgaver, de kan sitte og se på store dataprogrammer, så kan de gå inn i koden og finne feil. Og de elsker, og de er flinkere til det enn noen andre. Og så det er liksom behagelig på en måte som en arbeidsgiver, da, å tenke liksom, ok, da har vi en sånn type avdeling, eller en type avdeling, nå, jeg kan ikke nok om ADHD til å si det jeg sier nå, jeg skal prøve meg likevel. Kreative, energiske, mange sånne positive egenskaper, ok, da lar vi de ta seg av det. Ikke dette driftsoppgaven og disse tingene som skal drives over tid, men vi lar de gå ut der og støte og diskutere, og det de blir engasjert i, det kan de få lov til å jobbe med, og det de ikke blir så engasjert i, det får vi tåle at de ikke tar tak i. Men hvordan integrere disse her inn i helheten på en naturlig måte? Men nå kan jeg bare få lov til å skyte inn en liten ting som slår meg, så skal du få svare på dobbelkommentaren her, Lars-Erik. Fordi jeg lurer jo på om ikke, i lys av det som Lars-Erik sa i sted, at ja, disse mennesker kommer jo allerede, altså når jeg sier disse mennesker, så mener jeg alle mennesker, kommer jo inn i arbeidslivet allerede, og så har de ulike typer egenskaper, men de kan være skjult for oss, og de kan være synlige for oss, det kan bli snakket om, og det kan ikke bli snakket om. Og jeg vil vel for eksempel anta at det sikkert er en overrepresentasjon av folk i sånne klassiske drifts- og organiseringsroller, som er veldig flinke til å huske på alt, on top of everything. Ja, der er det kanskje en overrepresentasjon av folk med ulike typer angstrelaterte lidelser, for eksempel. Fordi at du orker ikke tanken på at liksom her, du mister kontrollen, så derfor har du kontrollen. Jeg lever veldig godt med å ikke ha kontroll. Ting er i fri flyt, det liker jeg veldig godt. Og så er det andre typer oppgaver jeg aldri ville gitt meg, på grunn av egenskaper som... Skal vi liste opp? Ja, vi kan. Da må vi ha en egen episode, tror jeg. Men poenget mitt da, er nettopp i lys av... Og nå skal jeg løfte den, det er takk. Kanskje er det en parallell til bærekraft her, mer generelt. I bærekraft er vi snakket mye om at, ok, her er noen lavt hengende frukt, som er sånn, jo da, hvis du driver transportselskap og klarer å kutte drivstoff, da kutter du både CO2 og du kutter kostnader. Ja, begynn der da. Den er ganske grei. Og så er det noen sånne neste nivå, sånn som det som Sveinung er inne på. Ja, hvis du driver et konsulentselskap for IT, og du kan hente personer med Asperger til å være deg som feilsøker i koden, ja, da finner du faktisk et slags nesten konkurransefortrinn, for du tepper en del av markedet som per i dag ikke er attraktive arbeidstakere, så tar du deg til å gjøre akkurat den jobben som deg er veldig godt egnet til å gjøre. Ja, det er en sånn der, kall det mer positiv, nesten sånn konkurransefortrinnsorientert tenkning rundt i det tilfellet sosial bærekraft. Ja. Men så vet jo vi som jobber med bærekraft alle tre, at det selvsagt også er disse vanskelige caser. Der er bærekraftsforhold både av miljømessig og sosial karakter som er vanskeligere å håndtere på en måte som er forenlig med lønnsom drift. Og der må vi også gjør noe med, men her er vel kanskje en sånn trappetrinsnivå her av typer, i dette tilfellet inkludering da. Ja, men det er liksom la oss se mangfold i liksom det store perspektivet, altså så kan vi tenke liksom om funksjonshemming som en av de da, ikke sant, og at det å ha en mental lidelse eller en neuromangfold liksom, altså en eller annen utfordring med neuromangfold vil være en funksjonshemming da. La oss anta det. Så er det jo sånn at det er veldig få blinde som søker jobb som bussjåfør, liksom. Og det er naturlig at det er en del sånne ting som liksom ikke ville vært helt utelukket for en del. Eller å bli fjellklatrer hvis du ikke har armer, liksom. Det er noen naturlige ting. Og så er det jo mellom her, så ligger det med de mest ekstreme elefantene, og de som er liksom helt, la oss kalle det de normale, da. Så ligger det jo ulike former for utfordringer i alle mulige bærekanter. Det jeg er opptatt av, det er at det å ha ADHD-diagnose, det er en masse positive egenskaper med det, og vi ser masse positive. Det samme gjelder bipolaritet. Det vi ikke tar høyde for, det er at det er en del krevende situasjoner med det, og de krevende situasjonene blir verre hvis man holder det hemmelig.
Altså hvis man må gå og bære på det alene, så blir det verre. Og det er jo noen av disse situasjonene som gjør at det er lettere å se og faktisk ta med seg det mangfoldet som en med neuromangfoldsdiagnose har, hvis de får lov til å være den de er. Jeg har et eksempel på det, at vi la oss ta vår egen bransje, da, så tror jeg vi... Jeg har sagt det før, jeg tror ikke det er like mange åpent feirende og homofile i vår bransje som jeg har sett i andre bransjer. Og da er spørsmålet, er det årsaken til det at homofile ikke søker seg til vår bransje fordi de opplever det som en maskulin i en annen bransje? Eller er det årsaken til at de ikke tør å si fra at de er det når de først er ansatt? Uansett så er det et problem. For meg så er det liksom sånn at it goes without saying at man skal føle seg velkommen og ønske å kunne komme hit og faktisk føle at man kan være akkurat den man er, og at det er vår jobb da, som både arbeidsgivere, og vår jobb, det er min jobb som har de privilegiene jeg har, det vil si ikke de ulempene som man har hvis man er, noen ganger har som kvinne, eller noen ganger har som med andre form for mangfold, så er det sånn at hvis jeg ikke har det og har det privilegiet, så er det min jobb å kjempe for andres rettigheter å kunne komme sånn som det er da. Jeg vet ikke, det er bra for samfunnet, fordi folk får lov til å komme som de er. Det er bra for bedriften, fordi vi tror at da kan alle sammen få lov til å være den de er, slippe å bruke tid på å skjule seg selv, og det er bra fordi vi kan trekke frem de egenskapene de har som faktisk er positive for en mangfoldig organisasjon. Du begynte å snakke om mangfold, og så var det den der aktive holdningen og en mer passiv holdning. Passiv, de er der uansett. Aktiv, hvordan kan vi gå ut og rekruttere det? Så det er jo en dimensjon, så trekker du opp en annen dimensjon. Rekruttering er bare en liten del av det. Ja, ikke sant? For det, takk skal du ha, for det er det jeg vil mot. For det, nå underveis, når du beskriver dette her, så sier du at ok, de er der. Glem rekrutteringen, de er der. Men vi må være mer aktive, ikke bare i rekruttering, men også i hvordan vi gir rom for dette her i hverdagen, da, for å si det sånn. For du sier det at noe av det verste som skjer da, hvis man først har det sånn, det er å ikke kunne prate om det. Så da blir mitt neste spørsmål til deg, hvordan skal vi da håndtere det? Fordi at dette her er rundt oss, ikke sant? Det er rundt oss i alle organisasjoner, i alle steder vi er i samfunnet, så har vi det. Hvordan bør vi forholde oss til det i hverdagen? Hvordan er det vi kan være til hjelp? Hvordan er det vi kan gjøre det lettere da, å komme ut og fortelle om det, og også hjelpe de som har et nevromangfold, da, som du sier her? Hvordan kan vi som samfunn hjelpe? Nei, jeg tror først og fremst så tror jeg det gjelder at vi må skape arenaer og arbeidsplasser der det er rom for å være det, og det jobber vi jo med. Altså det er rett og slett med å belyse utfordringene, belyse fordelen av det, belyse hva det betyr, slik at det, liksom, det slutter med dette stigma, at det er veldig uvanlig og vanskelig å håndtere det, at vi i større grad liksom bare normaliserer det. Det er nummer én. Nummer to er at noen av oss må da gå foran og si at det er sånn det er å ha det sånn, og faktisk å bruke tid på det. Jeg hadde en lang diskusjon med en organisasjon her om dagen, hvor de sa at hvorfor jeg ikke ventet til jeg var ferdig med den depresjonen til å snakke om det. Det hadde vært lettere å gjøre det da, for da kunne du liksom se tilbake og retrospekt se på hvordan det er, eller hvorfor snakker du om det mens du faktisk har det. Og for meg så er det viktig å snakke om det mens jeg har det sånn som jeg har det, rett og slett for å beskrive hvordan det er å ha det. Altså det er lett, det gjør det, jo mer du kan snakke om det, jo lettere blir det å liksom ta det temaet opp. Og det siste er jo å skape den tryggheten. Og den tryggheten er vanskelig, for det krever jo ikke bare struktur, men det krever jo på en eller annen måte å skape en kultur der det er rom for å kunne være seg selv. Altså jeg tror jeg snakket om, jeg var i en podcast jeg hørte her om dagen med han John Amaeshi, som er en tidligere basketballspiller i USA, som i dag er psykolog, bor i New York og bor i London og jobber med blant annet mangfoldsproblematikken. Han sier at kultur og bedriftskultur, som vi liksom har definert tidligere som liksom de verdiene vi har sett på toppen av liksom, her er verdiene våre, se hvor fine de er. Det er ikke kultur. Det er det vi ønsker at kultur skal være, men det er, hva er det jeg omtaler som? Det er dødt den dagen du setter opp møteromsdørene. Så når du begynner å kalle opp møterommene dine etter verdiene i bedriften, da bruker du mye for å få det til. Og så er det mange som har skrevet at ja, men, nei, adferden, den allmenne adferden i en organisasjon, det er det som er det som kultur.
Og det John O'Malley sier at det er ikke det, det er den verste adferden vi greier å akseptere. Altså den verste adferden som er sånn, som simpelthen går under radaren og som vi simpelthen aksepterer, det er det som egentlig er kultur, for det er det som setter bunnivået. Så det vi jobber med her er jo faktisk å sette noen grenser og si at sånn kan du ikke oppføre det, dette er det som er viktig, sånn skal vi ha det. Og jobbe med forsvar av akkurat at man skal kunne komme som man er. Kom som du er og bli som oss, sa vi på Tenzing-bevegelsen. Jeg tror ikke vi sa det så veldig høyt, altså, men jeg tror det var liksom, lå litt under. Liksom, sånn der, alle er velkomne, bare du blir som oss. Men det er et vanskelig tema, og så er det et tema som jeg tror krever at vi diskuterer det igjen og igjen og igjen, og vi snakker om det, og vi bruker tid på det. Og så er det bare en side av den reisen, fordi en økt grad av mangfold, økt grad av mulighet for å komme som seg selv, vil også løse en del av de andre problemene som vi har snakket om. Altså, det vil også løse, det blir lettere for oss å se på, liksom, kan vi nå da, når vi har et litt større grad av mangfold, se på den forretningsmodellen, denne legacy-forretningsmodellen som vi tror faktisk skaper større problemer enn vi egentlig ønsker, kan vi nå se på den med nye øyne, fordi rett og slett vi har nye øyne. Jeg har bare lyst til å ta en liten sving om der, Lars-Erik, for nå vi snakket mye om en kallet kategori eller klasse av inkluderingsutfordringer. Der er jo en annen som vi berørt så vidt, og som også faller under mangfoldsparaplyen. Og grunnen til at jeg bringer opp det er at jeg fikk en hyggelig gave i posten her forleden fra Veidekke, som var en pose eller en sånn sekk, som var laget av, hvis jeg husker rett, presenninger fra et byggeprosjekt på Lillestrøm. Han var rød og hadde del av en Veidekke-logo på seg. Og den var sydd og blitt til en sånn veske da, av noen kvinner som jobber for et selskap som heter Sisters in Business. Og de har vel da en slags tilknytning til dere i Veidekke, men de opererer selvsagt på egen hånd. Og det er jo da, sånn jeg har forstått, innvandrerkvinner som ellers har vansker med å skaffe seg jobb. Og dette er jo da også et mangfoldstiltak, et inkluderingstiltak. Hvordan ser du på, for du har vært ganske tett på dette prosjektet, hvordan ser du på den typen mangfolds- og inkluderings, både utfordringer, men også mulighetene som ligger i det, og hvordan skiller den seg fra det som vi nå har snakket om, som dreier seg om neuromangfold og psykisk helse? Nei, den skiller seg jo, altså i mange tilfeller så skiller den seg jo mest av på det at det er synlig, altså det er både synlig i forhold til hvilken navn de har, og det er synlig i forhold til at rett og slett de ser jo ut som innvandrere, så det, sånn sett så er det liksom deler av det. Og så skiller det seg ut ved at de har en erfaring og en bakgrunn, så det er veldig få av oss som har født og oppvokst i Norge og feiret trygge 17. mai hvert eneste år, liksom i 53 år har jeg hatt det. Men det som er likheten med det, det er tror jeg, Zainab, som var med oss til Arendalsuka og presenterte dette for bygget, var en så rørende historie at det er vanskelig egentlig å ikke bli berørt av den historien hun har, som hun kom hit da, fra Afghanistan i 2004, og i 2019 da fikk hun jobb. Og i mellomtiden, da, mellom 2004 og 2019, så går det også hvert eneste år på en slags praksisløsning, altså at du rett og slett har midlertidige type arbeidsplasser som egentlig ikke gir deg anledning til å verken ta lån i banken og få finansiert din egen bolig, det gir ikke muligheter liksom, å gjøre, ha den økonomien som skal til for at du kan ta del i det norske samfunnet. For det norske samfunnet er dyrt, sant? Det er et lite smalt, liksom, skal du ha 9 uker sommerferie med barn, og du har 6 barn, og de skal være med på fotballkamper og andre ting, så skal du virkelig ha en ganske solid økonomi for å kunne gjøre det. Så det Zainab da forteller om å få jobb, og den første dagen hun får lov til å betale skatt, og endelig oppleve at hun har en betydning, at hun har en relevans for det norske samfunnet, og hvor viktig det var, at det var den lykkeligste dagen i den liv, det synes jeg jo er et ganske sånn diametralt forskjellig syn fra en eller annen liksom, milliardær som velger å flytte fra et eller annet, fordi de mener at de liksom må betale for mye formuesskatt. Så det er et, og jeg tror at det gjelder jo alle sammen, det å ha noe meningsfylt, det å føle at man har en betydning, det å føle at man er relevant i det samfunnet man er i, det er livsnødvendig. Og det tror jeg liksom vi glemmer når vi setter oss ned og tenker at, liksom, at man, hvor viktig arbeidsplassen egentlig er da, for å skape det, den verdien. Og hvis du ikke har, altså jeg har jo snakket mye om tidligere at jeg opplever det er 3 store utfordringer med egentlig min erfaring med mental helse, er at den ene er hvor viktig det er å høre til et sted. Altså føle at liksom du kan komme et sted, at her hører du til, at her blir du akseptert, og her
her har du rett til å bli elsket på en eller annen måte. Det høres jo veldig vakkert ut da, men det er klart at for oss som har ting som er skjult, altså som er usynlige, så går vi og bærer på ting som vi ikke tør å si noe om, som egentlig hvis vi offentliggjør dette, så hvis vi sier noe om depresjonen, så vil vi ikke fortjene den kjærligheten fra den gruppen vi ønsker å høre til. Det er å gå og skamme seg over det. Men den samme skammen føler du hvis du egentlig rett og slett synlig går liksom frem og tilbake mellom gamle og nye delen av Sandvika Storsenter og opplever at du egentlig ikke bidrar med noe av relevans til dette samfunnet. Da er du skammer deg over det. Du føler at du ikke er en betydningsfull del av samfunnet, at du ikke bidrar. Det skaper et utenforskap vi ikke er tjent med. Vi er ikke tjent med det, ikke sant? Og da er vi begynte den der liksom enkle logikken rundt liksom lønnsomheten og bedriften. Ikke sant? Og så ser vi jo, hvis vi tar på oss den kloke hatten, så ser vi jo bedriften som en stor del av samfunnet. Vi ser på arbeidslivet som en viktig del av folks hverdag. Og hvis den praksisen skaper et utenforskap, ja, det kan være lønnsomt bedriftsøkonomisk sett å styre unna en del problemer. Styre unna mangfold i det øyeblikket, det kan lønne seg med noe annet. Men sånn samfunnsmessig, så hører jeg deg si nå at det skaper jo ikke en verdi totalt sett. Nei, altså man kan jo si at det faktisk går utover, altså innimellom kan sikkert mangfold gå utover verdikapringen, altså evne til å faktisk, fordi kostnadene kan være større, det kan være mindre effektivitet i form av at man språkvansker og det og andre sånne ting, men det er klart at sånn reell verdiskapning for totale samfunnet, så tror jeg også det med å redusere mengden utenforskap er en positiv eksternalitet da. Jeg synes det er spennende å høre på Reiner og Summa, rett og slett fordi de snakker såpass mye om dette med å skape virksomheter som i netto positiv eksternalitetsperspektivet. Ikke bare hvordan skal vi redusere liksom, den negative eksternaliteten, men hvordan skal våre virksomheter bidra i et positivt perspektiv i samfunnet? Hvordan skal vi ta tak i noen av de problemene verden står overfor, som ikke nødvendigvis bare dreier seg om vår negative eksternalitet, men hvordan skal vi bidra på en positiv måte? Og i sånn måte så er jo Sisters Business er en veldig, veldig fin virksomhet. De tar tak i en negativ eksternalitet som er vårt problem, altså det avfallet vi har, syr det om til noe som er et positivt produkt, som vi mener at langt på vei liksom, både kostnader og inntekter ivaretas og kan være lønnsom, men det gjør det på en måte som trekker på kvinner som ellers ville hatt vanskelig med å komme gjennom det, liksom litt, det trange nåløyet det er i norsk arbeidsliv. Og dermed får en verdi og bygger en positiv eksternalitet. Men vi måler jo ikke. Vi måler ikke den positive eksternaliteten. Det er ingen som går ut og sier at ja, nei, det var kjempebra at, liksom, at vi hadde 14 kvinner her som faktisk fikk arbeid. Fordi vi måler ikke hva det ville vært hvis de ikke hadde arbeid. Nei, tenk litt på det i en tid hvor vi vet at en del bransjer har skvis i arbeidsmarkedet sine. De prøver å rekruttere folk, men de får ikke nok folk til å jobbe. Det er vel kanskje sant i enkelte deler av din bransje også. Vi vet at hotellnæringer, serveringsnæringer, transportnæringer sliter mer og mer med å finne den arbeidskraften de ønsker seg. Og jeg vil jo tenke at her er en sånn positiv eksternalitet, som du sier, som går litt over tid da, på at det å altså, kall det et slags kollektivt inkluderingsprosjekt sånn mangfoldsmessig på i dette tilfellet det som handler om etnisitet vil over tid spille over igjen til kall det bedriftsøkonomiske utfall da. Det er bare at vi måler ikke de tingene der på et vis, for det er ikke nødvendigvis bedriftsinterne heller, der er spillover altså går på tvers både fra en bedrift til en annen og til og med over bransjer. Og du har nevnt Alex Edmonds et par ganger, jeg må bare nevne det, for han er jo professor i finans på London Business School, og jeg skrev mye om sammenhengen mellom bærekraft og lønnsomhet, og en spesiell interesse også i den sosiale bærekraften og lønnsomhet, og som du henviste vel til boka Grow the Pie, så han skrev en del andre ting også. Jeg fant fram en kort sånn notat som han har skrevet om diversity and financial performance, som er ganske interessant, og der sier han i siste avsnittet, nå skal jeg sitere på originalspråket: "Diversity is highly desirable in its own right, and firms should pursue it even in the absence of a target and evidence showing that it instrumentally improves performance. It would be a sad world if the only reason firms increased diversity were to obtain higher performance or meet a regulatory target." Og han er jo, det ligger jo i den der lille konklusjonen der at han er egentlig ganske skeptisk til at du kan peke på en sånn
kaller det direkte lønnsomhetseffekt av den typen mangfold og inkludering. Men jeg lurer på om ikke han da kanskje ser litt grann for snevert på det, og at disse større, kaller ringvirkningene, enten det er på bransjenivå eller mer generelt i arbeidsmarkedet, kommer tilbake igjen, og the chickens come home to roost, eller hva noen metafor måtte bli, fordi at det fører til et arbeidsliv som alle disse bedriftene da kan nyttiggjøre seg av mer tilgjengelig og kvalifisert arbeidskraft til oppgaver som det ellers er vanskelig å få besatt. Ja, altså, men artiklen som han skrev er jo litt i tråd med veldig mange andre som liksom, av akademikerne som gikk i gang med å hive seg løs på McKinseys liksom, artikkel fra 2014 som sa at ja, nei, økt mangfold bidrar til bedre lønnsomhet, og så tror jeg de alle sammen har slått fast at ja, nei, det er ikke nødvendigvis riktig. Det er ikke nødvendigvis sånn at det er feil, eller det blir ikke noen dårlig resultat, men vi klarer ikke å finne, vi finner en korrelasjon, finner ikke kausalitet. Så er det, og det tror jeg også Alex sikkert er enig i, at det er det kortsiktige perspektivet, at vi måler jo ikke liksom den sosiale verdiskapningen av at faktisk alle blir inkludert, eller vi måler ikke effekten av redusert utenforskap, eller sånne ting som egentlig er en del av det han snakker om når han snakker om paien. Så det tror jeg er riktig, men rett spist, liksom rett akademisk gjør han det. Og så synes jeg da, fremdeles at jeg, om det skulle være sånn at et business case var positivt liksom, eller ikke, er jeg ikke så veldig nøye. Det som er utfordringen for meg er at vi bruker det som et business case, at vi tenker at eneste årsak til at vi gidder å jobbe med mangfold er at det faktisk skal skape bedre lønnsomhet. Det kan godt være at det skaper bedre lønnsomhet, og det er fine, men det er jo ikke årsaken til å drive med det. Årsaken til å drive med det er at det rett og slett er bort fordømte ansvar og sørge for at vi rekrutterer og speiler det samfunnet som er rundt oss. Da. Og det er det jeg liksom blir, for det, hver gang jeg har disse diskusjonene så ender det opp med at jeg blir kritisert da, for at jeg liksom, du er så negativ. Jeg er ikke det. Jeg er snarere svært positiv. Jeg bare synes at det er viktig å jobbe in its own right. Det er viktig å jobbe med mangfold, rett og slett, fordi det er verdt å være mangfoldig, uavhengig av om du tjener penger i det korte bildet eller ikke. Ja. Jeg kanskje nevnte før, ikke i dag, men nevnte i en annen samtale, at jeg fikk mulighet til å stille president Obama et spørsmål for noen år siden. Når han kom til Norge, så spurte jeg, hvis du ble president igjen en dag, hva ville du gjort? Og jeg synes jo det var et kjempesmart spørsmål, så bare lo han, for han sa han hadde ikke gjort en dritt. Han hadde jo fått kommet på besøk og hilse på gamle kjente og tusla litt rundt og gjort litt småtteri, men hvis han virkelig skulle fjort noe, så ville det ta lang tid, og dette er en digresjon, for jeg tenkte at jeg skulle gjøre deg til rektor for en dag på NOH, og jeg tror nok rektor vår ville svart omtrent det samme liksom, på en dag, så er det jo begrenset hva han får gjort da, med huer som oss, som jobber på NOH, men hvis du nå skulle fått lov til å være liksom, rektor eller undervisningsminister, da, og tenkt at den rollen hadde en påvirkning på NOH, og på utdanningen i det hele tatt, utdanningen og forskningen, hva skulle du på en måte, i hvert fall i det minste, ønske deg fra oss da, som jobber i sektoren, og du har jo en bakgrunn fra NOH selv for noen år siden, du har vært og tatt nye studier nå i det siste, så du kjenner jo godt til institusjonen og måten å tenke på. Hva ville du anbefalt å gjøre, også gjøre, og hva ville vært ønskelista di? Satset knallhardt på sang- og musikklinjen i kjelleren og boostet revy. Nei, altså jeg tror jo at den jeg så på det når jeg var i dag. Jeg går jo med en veske som jeg bruker hele tiden, og det er rart at det ikke bruker veidrikkevesken. Jeg bruker faktisk den eksekutivvesken jeg har fått, den som er sikkert laget i bomull et annet sted vi ikke ville ha det fra, men der står det vel liksom dette som med å skape verdier. Altså jeg synes jo at det, den problemstillingen vi nå står overfor, altså det med å lage det med å jobbe mer med forretningsmodeller, det med å se på mer på å jobbe med forretningsmodeller i et sånt bærekraftsperspektiv. Jeg kan ikke skjønne at ikke dere sitter midt i plommen i egget og skulle liksom få muligheten å jobbe mer med det. Men igjen da, så ser jeg også at dette her har sånn form for spillover-effekt i forhold til Therese og de andre når det gjelder liksom, team og hvordan man jobber med inkludering og hvordan man liksom, jobber med psykologisk trygghet, og jeg ser liksom, det er spilloverfelt i andre organisasjoner og andre deler av organisasjonen, hvordan skal vi faktisk rapportere på det, hvordan skal vi finne gode rapporteringsmåter på å rapportere alt annet som ikke bare inngår i regnskapet. Liksom. Verdsetting.
Ja, ikke sant, verdsettelse av ting, hvordan, så det er mange av disse temaene som jeg gjerne skulle gå tilbake i. Altså hadde jeg, det aller viktigste jeg tror, hvis det skulle hjulpet meg, det hadde vært at man utsatte, at man begynte studiet til man var liksom 51 år gammel. Da burde man begynt på siviløkonomistudiet. Da først liksom skjønner du hva egentlig er det du lærte, Lars-Erik. Så det, og nå først så liksom var det sånn, da tenker jeg at jeg skulle gjerne tatt hele studiet på nytt igjen. Jeg skulle gjerne ha studert de tingene vi studerte på nytt igjen. Så hvis jeg hadde vært rektor for en dag, så jeg synes rett og slett at Øystein gjør veldig, veldig mye riktig. Så jeg synes det er veldig fint. Men du blir vel neppe rektor for en dag. Da må du søke på jobben og få han for en hel periode. Den jobben var ikke med unna noen, Lars-Erik. Men det du derimot har blitt, og dette er vel vi omtrent det første medie i verden som vil komme til å fortelle om, selv om dette blir publisert på et tidspunkt hvor resten av verden allerede vet det, det er at du svært vel fortjent, Lars-Erik, har jo blitt kåret til årets alumn 2022 på NOH. Gratulerer så mye. Ja, tusen takk. Det forteller oss kanskje at vi ikke trenger deg som rektor på NOH, men at du allerede har et fotavtrykk på institusjonen vår og på næringslivet rundt som NOH opplever seg og føler seg som en del av. Nå er vi jo fortsatt forut for at du får den utnevnelsen. Hva er det du vil komme til å si om hvordan du kan bruke dette her for å hjelpe både næringslivet og NOH og alle andre til å bli enda bedre på disse tingene som du har vært talsperson for det siste året? Jeg kan prøve å svare på følgende måte. Men, dette her er jo rett og slett litt sånn overveldende når de ringte, og litt overveldende at jeg har vunnet denne prisen. Rett og slett også for jeg vet hvem som har vunnet den før meg. Så det, jeg ble målløs og veldig stolt. Og så betyr det jo noe, et eller annet med at det temaet jeg har tatt opp faktisk har en betydning for langt flere enn bare meg selv. Og det opplever jeg også i hver eneste dag, egentlig. Jeg får veldig mye henvendelser om at dette er noe vi baler med, eller jeg har lært mye, eller jeg trenger å få vite hvordan det er. Så det å faktisk få en sånn utnevnelse gjør jo altså at jeg føler på en eller annen måte en trygghet og at det jeg har gjort er riktig, at jeg bør fortsette i den retningen da, med å jobbe for det arbeidslivet jeg ønsker at det skal være. Så har jeg vel sikkert fått den også, fordi at på en eller annen måte så tror jeg at folk som kommer fra Handelshøyskolen er veldig kutt da. Ikke bare pene, men også veldig kutt. Ikke bare pene og masse flommende hår. Og altså at, rett og slett at det oppleves jo som veldig kutthet, og det oppleves kanskje mange som ikke kjente, eller som ikke, det er ikke så typisk, liksom, at det er noen av en sånn type utdannelse som faktisk har slitt sånn som jeg har. Men det betyr jo også at verden, altså, livet er jo ikke liksom rett frem hos alle. Eller jeg tror neppe det er rett frem hos noen av oss. Er det litt overvurdert dette her med vellykketheten i en sånn type utdanning? Altså, hvordan er det folk egentlig har det, og jeg bare sitter og tenker litt på, ja, vi begynte jo med mangfold, og idrett har vært nevnt her, ikke sant? Det har vært saker nå i det siste om en håndballstjerne som har levd med en hemmelighet lenge, og endelig kunne tre fram som den hun han egentlig er, for eksempel. Er det mange sånne historier? Altså, mange sånne, vi vet jo det etter covid, for eksempel, så er det veldig mange studenter på mange institusjoner som har stått frem med en type ensomhet og beskriver angstlignende tilstander og en større sårbarhet og har vært mer åpning for det. Og tror du ikke du også kan hjelpe de mange som på et eller annet sted kjenner seg igjen, og som kanskje kan stå frem med det tidligere og slippe å holde det hemmelig? Ja, altså det er jo flere som tar kontakt i forhold til, men det er greit for deg, Lars-Erik, som er liksom 53 og har hatt en karriere, at du faktisk har åpnet at du er deprimert og sliter med det du gjør. Det skader jo ikke nødvendigvis karrieren, fordi du rett og slett har fått mulighet til å bevise at du faktisk får det til. Og så er det to perspektiver ved det, som jeg sa til den enkelte, og det var i går, altså, som spurte om bør jeg si fra at jeg har en angstlidelse i intervjuene, eller skal jeg bare la det gå? Jeg er usikker på om jeg får jobben hvis jeg sier fra. Da er det sånn, ok, damn if you do, damn if you don't. Hvis du ikke sier fra,
Så, og du, fordi du rett og slett mener at dette er en arbeidsgiver som ikke vil akseptere det, så er det sannsynligvis ikke en jobb. Det er ikke et jobb du vil ha. Du har ikke lyst til å jobbe der så lenge. Hvis du sier fra, og personen så, og du får den, så er det liksom... Så jeg er ikke sånn... Jeg tror nok at hvis jeg skulle gå tilbake til min karrierestart, så hadde jeg sagt veldig tydelig fra allerede da hvordan jeg hadde det. Det gjorde jeg aldri. Rett og slett, for jeg tror at de forventningene som man har til arbeidslivet, de forventningene man har som sivil økonom til arbeidslivet, er at man skal være en suksessrik leder, analytiker, finansmann, megler, eller hva man skal ha. Og at det er det som er liksom the gold standard av livskvalitet. Det er å liksom tjene nok penger til at man har råd til en etron. Og så tror jeg jeg tror rett og slett når man kommer til en alder, så tror jeg det er feil. Vi må huske på at det livet vi lever om dagen, det er så kuratert, ikke sant? Det er så perfekt og så sånn, liksom, skapt på en måte som gjør at andre mennesker skal oppleve meg som perfekt. Jeg tror at hvis de fleste som ser min Instagram-konto, altså ikke fleste, det er noen, sikkert noen folk som ikke liker Lycra-bilder, men alle som liker Lycra sier men at... Men i Lycra. Ikke sant? Men i Lycra. Han har en dyr sikker. Når shortsen er så trang at du kan se hvilken religion du har. Ja, ikke sant? Nettopp. Men allikevel så er det kuratert, det er det jeg ønsker å presentere verden. Men jeg er jo mer på innsida, og jeg tror de elevene og de studentene som går ut fra Handelshøyskolen i dag, de har det tøffere enn det jeg hadde. Rett og slett fordi de opplever en verden der de blir målt og vurdert i alle bauer og kanter. Og har du ikke liksom toppjobb hos Boston Consulting Group, eller liksom fått akkurat de tingene med en gang du går ut, og har du ikke liksom den og den lønnen, leilighet, sånn og sånn, så er det jo liksom ikke noe verdt, da. Og det er de tingene som jeg tror over tid er utrolig slitsomt å leve i en sånn verden. Du nevnte tidligere, Lars-Erik, Midtlivskrisen, og kanskje det er den samme boka du har kikket på som meg, som heter nettopp Midlife. Den er skrevet av en filosof på MIT som heter Kieran Satya, der han diskuterer midtlivskrise som fenomen. Det var et relativt nytt fenomen, sånn som språklig. At vi brukte, det var 1965, jeg begynte å snakke om midtlivskrisen i en artikkel i en psykoanalytiker som skrev. Men han diskuterer blant annet John Stuart Mill, som fikk midtlivskrisen sin allerede i begynnelsen av 20 årene, for han var jo så topptrimmet av faren fra ung alder, at han hadde gjort det meste han skulle innen han var bikket 20. Men det er jo noe i dette som du er inne på her, med når arbeidslivet og nær sagt livsprosjektet våre koker ned til en rekke sånne prosjekt hvor vi kan hake av når de er ferdige. Og slik jeg tolker denne filosofen Satya, den der overgangen fra å jo da kunne ha mange sånne prosjekter og kunne også være glad for at en har deg og at en ferdigstiller deg, men først og fremst det å lære seg å finne gleden i deg i en viss forstand, det som jeg har skjønt på fagspråket heter atelisk aktivitet, at jo det kan være et mål der, men det er noe hinsides mål, og det knytter seg kanskje til bærekraftig business også, altså at vi jo disse indikatorene forteller oss noe om hvor vi er på vei, men her er noe substansielt som skal endres. Men jeg har en feeling av at vi må møtes igjen, og det gjør vi jo hyppig både her og der, men jeg tror vi må møtes igjen i denne kanalen også. Og jeg frister sånn sett til å sette et punkt om, jeg prøver igjen, jeg frister til å ikke sette et punkt om her, men sette et komma heller, og tenke at vi må ha oss en prat til om alle de temaene som vi foreløpig ikke har kommet fått dekka, og at dette her heller enn et takk for at du var med, og lykke til videre, at det heller blir et slags snakkes. Ja, tusen takk, Lars-Jakob, vi snakkes. Tarnas. Ha det. Du har hørt på Bærekraftseventyr med Jørgensen og Pedersen. Send deg post til eventyr@jorgensenpedersen.no for å stille spørsmål eller komme med forslag til tema for fremtidige episoder. Og besøk jorgensenpedersen.no for mer informasjon om denne podcast-serien. Okay. Derfra kan du også fortsette samtalen med oss i sosiale medier på Twitter, Facebook, LinkedIn, YouTube og andre steder.